maskinparken. Det er en viktig del av maskinparken din. Ja, det er det, absolutt. Viktig å få snudd jorda rundt, synes jeg. Det skal også sies at vi driver et land har en del konsentrert møkk. Og selv om vi skal bruke den om våren, så er det veldig fint å få pløyd den ned. Så vi bruker plogen på alt en gang hver sesong. Vi driver med korn og eggproduksjon. Produserer egg på en god del høner, som vi omsetter, og så omsetter vi all eggproduksjon selv ute i markedet til grønnsakshandler og grossister. Pakker og ordner alt selv. Og kornproduksjon på drøye godt over 2000 mål. Og jeg har som mål å produsere korn og ikke bruke areal. Og i den sammenhengen synes jeg plogen er et nyttig verktøy. Så du har holdt fast ved plogen i alle år? Ja, jeg har gjort noen storskala forsøk i enkelte perioder når trykket for alternativer har vært stort. Og synes det koster for mye avling. Ja, vi dyrker mye veite, en del bygg, noe havre, og så de andre årene som jeg har høstraps. Og ser det som en veldig spennende kultur. Jeg driver med vårraps en del år, men sliter med insekter som er vanskelig å få tatt livet av. Et veldig styr for å være på dem. Foreløpig så går vårrapsen fri det, for han har liksom gjort unna den sårbare perioden før det blir noe fart i insekten. Men hovedproduksjonen er veite og noe bygg. Da. Hva avlingsnivå, hva er det du er fornøyd med? Gjennomsnittsavlingen på store arealer må være på 500 pluss. Liksom sånn. Men det er klart det hender vi er atskillig høyere. Hva er suksessoppskriften da for en god veiteavling? Nei, real jordbearbeiding og oppfølging, ikke all gjørsla med en gang. Og ja, følge opp. Du har jo også kjøpt deg et alternativ til plogen nå. Jeg har gjort det igjen, men det er også for å kunne blande inn halm om høsten og sånne ting. Og for å ja, eventuelt noen høstraps og sånn, og kunne bare kjøre den da. Så får vi prøve det og se om det duger, men ellers er plogen, føler jeg, er trygg. Jeg tror plogen vinner i hvert fall i 8 av 10 år, er min erfaring. Jeg prøvde meg på spakkniv her, tidlig like etter 2000-skiftet. Og da gjorde jeg helt klare forsøk, hvor jeg prøvde å vente lenge nok med spakknivharva. Og likevel så kostet det 100 kilo veit i mine øynene. Og da solgte vi spakknivharva og pløyd siden. Nå driver vi og prøver litt igjen, da, så får vi se om vi får det til nå. Og så har du har gått opp på kapasitet? Ja, stadig, ja. For det, jeg har godt betalt for å la det overvinter i stubb i stedet for høstpløye. Og da må vi ha kapasitet om våren. Så vi var innom en femskjærsplog, men da ble jeg litt mobba for at det var noen som mente bakakseltrykket ble høyt. Så da tok jeg et skritt videre, og så gikk over til en semimontert sjuskjærs. Jeg synes det fungerer bra. Jeg er imponert over smidigheten selv på dårlig arrondering. Jeg tror jeg skal være like rask på dårlig arrondering som en femskjærs løft. Det er litt mer jobb å manøvrere plogen på plass og sånn, men så har du satt i to skjær mer da, når du endelig kommer dit, så da blir trekantene fort små. Altså du kjørte lemken og valgte lemken inn på igjen, da. Hva er årsaken til det? Jeg har en god relasjon til en flink forhandler, får vi si. Sånn som nå så har vi kjørt i, ja, vi har kjørt 8-10 000 mål med den plogen uten å bytte en slitedel. Det ser ikke ut som vi må det på en stund enda. Det synes jeg er en stor fordel. Nå har vi snill jord, men allikevel vi med Kverneland så snudde vi spiser etter 1000 mål og bytte av slitespiser igjen etter 1000 til. Så det var liksom noe stadig vekk. Det står veldig bra. De der har jeg snudd, for dem kan brukes fire veier. Og så ser jeg, begynner å bli litt grann her, men den hardsveisen som ligger utenpå her, den er jo like fint. Og spissa, dem har du? Ja, den har gått 8000 mål nå på de spissa her. Da har vi ikke gjort noe med. Så vi må ta en diskusjon og få tak i et sett med nye, så jeg ser hvor mye jeg har slitt, men jeg tror det går en god stund til. Det er i hvert fall mye igjen på forplogene før jeg begynner å gå på montasjen. På vendetegn? Ja, jeg synes det går overraskende bra. Og
kjører med litt vendetegn så du får svingt rundt så du slipper å rygge, så blir det en veldig effektiv vending. Hvor mange meter blir i praksis du må ha vendetegn? Cirka 24 kjører vi. Så vi bruker å gå opp med 6 vendinger med plogen, 3 ganger frem og tilbake så vendetegn pløyd. Så det jo en såkalt varioplog, altså justerbar arbeidsbredd, hvordan er det du bruker det? Det veldig fint på vendetegn, særlig når du skal slå inn og så kunne få det til å gå sånn tålig opp mot slutten. Og da kan du justere hvert skjær fra 20 til 50 cm, så det vil si du justerer arbeidsplogen fra 1,40 til 3,5 meter. Så det ganske greit å rette opp litt skjevheter uten at det blir noe rart med pløksla. För han skapar på en måte plogen för första graver du ner mycket levande ugras och för det andra så skapar du en väldigt god råvarubalans i det plöjda laget som gör att du får en relativt god etablering och god konkurrenskraft mot ugraset. Så jag erfarer att områdena som med dålig uppspiring och hvor särskilt tunnrapen florerar, de blir väsentligt mindre när jag brukar plogen mycket. De erfaringene jeg har hatt når jeg har kjørt rødvis her. Hvilken jord som er det du dyrker i? Mellomleire. Lite sandinnhold og sånn, så vi er stort sett snille med slitedeler, men allikevel så er det en fordel at det varer en stund. Og det er veldig slitestyrke på lemken. Hva er det som skal til for å få en god pløksle? Det er at den blir jevn og bra. At plogen er variant, så du ser pløkselet er flatt. Det er det som må til. Og hvordan er det å få stilt inn og få til? Går veldig bra. Det gjør det. Det er 2 år siden vi hadde opp en sånn dansk plogstiller som var og så på plogen min nå. Og han fant jo faktisk en feil som det tok veldig lang tid før lemken innrømte. Men det viste seg at et mellomstykke mellom selve hovedaksjen i plogen og det som skjæret sitter i. En av dem var rett og slett feil. Det var til en annen plogmodell. Så den midtre skjæret hos oss, vi sleit veldig med å få stilt den inn, og derfor jeg hadde innkalt den i første omgang. Og han fant ut det, og ja, vi måtte ta mange bilder før lemken kom med en ny. Men nå er det i orden. Nå er det i orden. Hvordan dybder er det du kjører på? Kjører på mellom 18 og 20 cm, stort sett. Varierer du for å ikke få noen plogsål, eller? Nei, ikke så mye. Det går jevnt. Ja, på sånn. Ja, ligger der. Sier 19 da, hvis du sånn, ja. Blir det sål? Blir det utfordring med omdanning der nede, eller? Nei, jeg synes ikke, ja, jeg finner ikke den jeg graver sånn. Etterkant, eller selvfølgelig når vi har pløyd, men når du kommer før du pløyer, så er det ikke lett å finne den gamle sålen. Hvordan jordarbeider du videre nå etter at du har pløyd? Ja, litt avhengig av jorda, men den stive jorda, den tromler vi. Og egentlig, særlig når du pløyer om våren, så er det viktigste er da at du må ikke la det tørke ut for mye. Du må tromle når det er passetørt. Ellers så sliter du. Men får du sånn, kjørt over med en crosskill-trommel, når tørken er sånn passe, så har du liksom kontroll. Og så harver vi, da kommer vi igjen når det nærmer seg såing og harver et strøk, og så sår vi med en rapid. Så vi knuser og jordarbeider bra, men jeg kjører fortsatt 2 strøk før den da. Altså vanligvis så har du bra med hjelp, men nå har du kalt inn hele familien. Nå er det familien som trår til i år. Har noen studenter rundt på høyskole, eller 2 som studerer på høyskole, og de er hjemme nå, så da får de lov å kjøre traktor fra pappa. Så nå er det familie vår ånd i år. Det synes jeg er veldig hyggelig. Investeringene nå begynner å se inn i neste generasjonsdrift? Jeg begynner å tenke den veien, i hvert fall med store, tunge investeringer. At det må være noen investeringer i husdyrbygg og sånn. Har ikke så stor verdi hvis ikke bygget blir brukt til det de er ment for. Og da er det litt viktig at neste generasjon kan være interessert til å fortsette, ellers må du begynne å bremse på et tidspunkt. Tenker. Det har du ikke tenkt til forløpig? Jeg har ikke noe lyst til det. Må heller prøve å få neste generasjon til å bli like ivrig som jeg er selv. Det viktigste er at de er mye og vil. Det hjelper jo ikke å ha alt fullstendig shiny og fluffy og fint når du er 65 år hvis ingen gidder å ta over. Så jeg er litt opptatt av det da.
jeg har egentlig aldri valgt å bli gårdbruker, for det begynte jeg med som 12-13-åring. Og tok over, og var i den heldige situasjonen alt at da jeg var 18, så var det en gård som var kjøpt inn som jeg tok over. Så jeg begynte som bonde i 83, så jeg holdt på en stund. Og aldri gjort noe annet. Og selvfølgelig enkelte dager ikke det er like moro, men store hele så har jeg trives veldig godt med det. Jeg veldig fornøyd med det jeg har fått til. Så ja, det er om å gjøre, du må prøve å gjøre så godt du kan hele veien. Og det er alltid ting, utfordringer der. Det er kanskje det som er at hvis det ikke er utfordringer så blir det litt kjedelig, så du må prøve å finne noen da. Tror du finner motiverende å være gårdbruker? Det er jo en spennende og utfordrende hverdag, og du skaper noe hele tiden. Det synes jeg er veldig motiverende. Og så er det en frihet, og du ja, kan... Du bestemmer over din egen tid, da. Men selvfølgelig, du er preget av at du har gjort noen valg i produksjonen som gjør at du må stoppe om morgenen og sånn, men... Bortsett fra det, så er det... Jeg synes det er spennende og utfordrende hverdag. Redusert jordarbeiding og direkte såing har jo vært tema tidligere. Hvordan tenker du det kommer i bølger, eller hvordan? Det kommer i bølger. Jeg har jo også en bakgrunn fra da jeg vokste opp med jordbær. Og der hadde vi stadig nye bølger og nye produksjonsmåter og ting som kom over oss hele tiden som du måtte forholde deg til og ta standpunkt til. Så jeg har liksom etter hvert lært meg å bli veldig reservert i forhold til både nye sorter og nye metoder og sånn. Prøver å se det an litt, og hvis du driver med noe som fungerer, så er det ikke nødvendigvis at du skal kaste alt på båten for om det kommer noen nye gode ideer. For å si det sånn, så litt sånn konservatisme i det, men dog ha øynene oppe, tenker jeg. Det er godt. Så nå er vi vel på vei inn i en ny, og vi kommer inn i en ny tid nå med større krav til CO2-lagring og sånne ting, så det er utfordringer i det, men vi får se hva vi får til etter hvert. Hvordan ser våronene ut fremover for dere nå? Det er jo en helt utrolig fin våron. Nå får vi bare håpe at vi får noen nedbør i løpet av mai. Så ser det ut som vi kommer til å avslutte våronene uten noen nedbør, så da trenger vi den sånn i små passelige doser etterpå, tenker jeg. Bra, masse lykke til! Takk!